Jeg sitter og leser nå en bok skrevet av en som forteller om hvordan det var å leve i Afganistan, blant annet om en dame som ble født i 1891 og levde utover i 1900-tallet i datidens Afghanistan, og så veksler boken mellom hvordan det var å leve i Afghanistan fra 2007 og utover. Og i de bøkene, så er det i den boken jeg forteller, så får en vite om dagliglivet, om hvordan forholdet til kvinnen var, og hvilke restriksjoner hun opplevde, slik som denne eldre damen som var født i 1891, og vokser opp og mister både sin mor og sine søsken, og senere også sin far, og blir sittende alene i hjemmet som en ung jente på rundt 18-19-20 år, eller der omkring, og hvordan holdningene var på den tiden til kvinner. Det var ofte slik at en kvinne skulle ikke gå ut alene og vandre i gaten eller oppholde seg der uten å ha med seg en mann, eller bli ledsaget av en mann. Det var en skam og lite, eller på ingen måte akseptert den gangen i datidens Afghanistan. Og nå i disse nyere tider, hvor handlingen handler om 5 jenter som vokser opp i en familie, og hvor den ene datteren blir da kledd om til å oppføre seg og være som en gutt, klippet håret kort og kle seg i gutteklær, fordi man ikke hadde noen mannlige barn, eller gutter, i familien, så var det ofte slik at man valgte en av jentene til å leve som en gutt fram til i hvert fall hun var oppe i puberteten. Men også her ser man hvordan disse jentene opplever å bli plukket ut for å gifte seg med en hærleder som faren er med i krigshandlinger. Nå vet ikke jeg om det er under Taliban, eller hvem det er som regjerer, med i hvert fall en hærfører kommer med sin familie, sine brødre og søsken og sønner, for å tilby denne faren sine døtre til å gifte seg med dem, for at ikke belastningen som faren ønsker å bli lettet av, ikke skal være for stor for han rent økonomisk, siden familien lever kun av hans inntekt. Også hans mor, eller barnas bestemor, også vil gjerne at han skal skaffe seg kone nummer 2, som ikke er så uvanlig i dette landet. Men i hvert fall får en del innføring i hvordan det var å leve på begynnelsen av forrige århundre i Afghanistan, og også i dag. Men nå skal jo ikke en gå så langt tilbake. Jeg husker jo for eksempel fra 59 av lenge før den tid, så hang riset ganske nært. Vi hadde ris også hengende ute i bislaget i gangen i hytta i Friafjord. Men det tok jeg, eller var det broren min, eller vi begge to, og rev i stykker. Og det ble aldri brukt mot oss. Derimot var det slik på skolen i hvert fall, slik som da min mor gikk på skole i Rustefjelma, på Norskholmen, gikk de på skole og hadde Per Fogstad, som er kjent for en samisk språklig. Du visste også både snakket samisk og finsk. Men han plagde min mors søster, som var litt eldre enn min mor, og slo henne over hendene eller fingrene med pekestokken. Nå tok brødrene til min mor og hevnet seg på Per Fogstad,
og lurte han under trappa inn til skolen, og så sto de varende med hver sin planke og slo han i hodet eller i baken når han prøvde å komme seg ut, og han fikk ikke lov å komme seg ut fra under trappa før han lovte å ikke plage deres søster lenger. Men sånn var det jo også, om ikke de brukte akkurat pekestokken eller andre og slo oss, så var det nok en psykisk avstraffelse vi fikk. Blant annet husker jeg da jeg begynte i første klasse, så måtte vi lære salmevers utenad, og greide du ikke det, så måtte du avstraffes med å sitte igjen. Og jeg hadde store problemer med å huske, spesielt disse salmeversene, og bodde jo på internat en gang i Smørfjord, og satt der om kvelden etter middag og prøvde å lære disse salmeversene uten at jeg fikk det inn i hodet, og gruet meg å komme på skolen, og hvis jeg ble hørt i salmevers og ikke greide å sitere dem riktig, vers for vers, eller det ene eller andre verset, så ble straffen at man skulle sitte igjen. Og det er jo noe jeg fortsatt, håper jeg, den dag i dag sliter med. Etter 66 år, og det er så lenge, så sliter jeg det med å huske ting. Og jeg husker også på barneskolen man skulle lære seg gloser når vi begynte i 5. klasse med engelsk og sånt, så slet jeg veldig med å huske disse glosene. Det var som om jeg tenkte at jeg hadde en form for angst for å bli straffet, for hvis jeg ikke kunne eller ikke ville huske, så ville jeg bli straffet med å sitte igjen. Og det sitter veldig sterkt igjen, fortsatt en dag i dag, den følelsen fra den gangen, i 1. og 2. og kanskje opp i 3. og 4. klasse, at man ble straffet for ikke å kunne noe utenat. Så man ser på en måte at mye av de gamle tradisjonene som man leser om i denne boka fra Afganistan og et fremmed land, og langt bort i Østen, hvor slike kulturelle tradisjoner var levende, og det er ikke, se min søster Torunn jobbet som au pair i England, var det i slutten av 80-tallet, begynnelsen av 90-tallet, jeg husker ikke akkurat når dette var, men i hvert fall, hun var i England og jobbet hos en lektorfamilie der borte, hvor det fortsatt var vanlig at man avstraffet ungene fysisk med både ris og det ene eller andre former av avstraffelse. Så det å straffe sine barn og sånt er ikke mange år siden det ble slutt på her i landet, eller i England for eksempel, og jeg vet ikke om man fortsatt har en fysisk form for avstraffelse bort i Frankrike, og en god del sivilerte samfunn og land som vi betrakter det som. Så jeg vet ikke, men jeg synes jo det er helt galt, og man skulle jo ha gjort noe med det, eller man gjorde jo noe med det etter hvert, og fikk bort denne måten å behandle oss mennesker på, og straffe dem, og dømme dem på den måten for at man ikke kunne ting uten, og spesielt på skolen. Og at det sitter så sterkt i oss, slik som i mitt eget tilfelle, så er det jo et tankekors at man lot sånt være i opplæringen og i, den måten man oppdro barna på med fysisk avstraffelse er ikke noe gammelt og fremmed for oss her i landet. Og samme er det jo for eksempel med tvangsekteskap og sånt. Vi skal ikke gå mange årene tilbake, så kanskje på 50-60-tallet så var det de av bedre familie og sånn som passer på at døtrene deres ikke og sønnene ikke giftet seg med en under deres egen stand. Og sånn er det vel også fortsatt i dag, at de bedrestilte velger og passe på at deres døtre og sønner ikke gifter seg med noen som er bedrestilt enn deres, rent statusmessig, både økonomisk og på andre måter, utdannelsesmessig og sånn. Så dette med
At foreldrene bestemmer over hvem barnet deres skal gifte seg med, eller helst bør gifte seg med, absolutt ikke noe fremmed og ukjent problemstilling her i vår moderne samfunn. Det lever ganske sikkert en dag i dag, om så en ikke helt vil erkjenne det eller innrømme det. Og når vi ser nå på dette med MeToo-kampanjen og sånn, så ser jo vi tydelighet at en del holdninger, og spesielt holdninger hos menn, veldig primitive. Jeg husker for eksempel i Karasjok som jeg reagerte med undring på, var det for eksempel på kantina da jeg begynte å jobbe på Karasjok produkter, og da min daværende samboer kom til Karasjok og hadde jobbet i Tana kommune og begynte å jobbe i kommunen i Karasjok, så hadde hun satt seg sammen med noen av de mannlige ansatte på rådhuset, men det skulle hun ikke ha gjort, for hun fikk da snart vite at hennes plass var ikke der, hun skulle sitte blant de kvinnelige ansatte, mens mennene satt på sin plass. Og vi skal jo ikke gå så mange årene tilbake for at også på lokale, på festlokale og sånn, så satt mannene på ene siden av salen og dansegulvet, og kvinnene på den andre siden. Så det var klasseskille, og jeg husker at det med kvinnebevegelsen og sånn kom ikke i gang enda. Det var langt ut på 80-tallet, kanskje slutten av 80-tallet, før hun begynte å bli aktiv og tok at kvinner fant sin plass i samfunnet. Hun var både undertrykt, og mennene var dominerende i lokalsamfunnet. Blant annet så gikk jeg på slutten av 80-tallet på kurs i etablererskolen, som ble arrangert av noe som het Vind fra Narvik, og vi hadde kurs i Karasjok, i Lakselv, Alta, for deltagere fra Vest-Finnmark, og deriblant flere fra Karasjok. Og da husker jeg flere av de som gikk på dette etableringskurset fra Karasjok spesielt, møtte motstand hos de kommunalt ansatte, og med spørsmål om hvorfor de skulle starte sin egen bedrift. Det hørtes ikke hjemme noen plass, i hvert fall ikke i Karasjok, at kvinner skulle gjøre det. Hun skulle helst holde seg hjemme og holde seg borte fra næringsliv og sånt. Det var en mannens plass, og slik begynte det å endre seg, denne holdningen, i det mannsdominerte lokalsamfunnet som Karasjok i særdeleshet, vil jeg si, var preget av til langt ut på 80-tallet og begynnelsen av 90-tallet, og kan hende også fortsatt preget av i dag. Vi leser jo nylig om det på Sametinget, hvor en del menn har upassende oppførsel i forhold til de kvinnelige delegatene, og det ser vi jo i de fleste partier at henger igjen, og det er jo gamle holdere av mannsdominerte holdninger som da preger samfunnet den dag i dag. Så her har vi mye å ta igjen på og få endring på. Så vi nok ikke som mennesker, og særlig som menn, særlig perfekte i så måte. Vi kan vel si kort og sagt at menn liker å ha makt og utøver sin makt på en særdeles og ofte gal og feilaktig og dominerende måte den dag i dag. Vi skal jo ikke, det er jo bare å se på en del av samfunnstoppene, av de som i politiske plan ledende i samfunnet, som bruker tyranniske og andre grufulle måter å lede et samfunn og mennesker gjennom undertrykkelse, både på den ene og den andre måten. Og Donald Trump er jo kanskje et godt eksempel på det, vil jeg tro. Mange mener i hvert fall. Så, det var noen tanker om de måten samfunnet og har vært på, og fortsatt